Hva er det som? Det er jo ingenting, ja. Hallo folkens, og velkommen til Piltor Splintner Spiller. Og velkommen til The Mortuary Assistant. Ja, det er Halloween, og jeg spiller et passende spill med tanke på Halloween. Jeg kommer til å bli dritredd, og jeg kommer til å esse godt i boksen i kveld. Så ja, jeg håper dere vil like denne videoen, og jeg fortsetter nå bare der jeg slapper av. Det er ikke det samme stedet hvor Pilten slapper av. Dette er vel kanskje... Jeg er klart å fullføre et skift, som dere kan se her. Så jeg fortsetter nå bare på historien til Rebecca her. Så får det være litt en sånn glip i historien der som vi ikke får dekket. Så her er vi. Og som vi kan se her, det er Halloween-feiring i spillet, så dette blir jo skikkelig uhyggelig. Eller hyggelig. Åh, ok. Vi begynner allerede med en litt skummel stemme. Åh, se her, ja, dere har jo pyntet her og greier til Halloween. Ingenting er som gjør dette spillet litt grann eklere. Oi! Boo! Happy Halloween! Thank you! Oi! Ja, dette var jo et trivelig sted nå. At least I can keep track of things. At least you can hear that. Vi smeller gjennom døren der. Men ja, jeg har skrudd opp haunt-meteret til midt på treet. Det var litt nede mot bøen der, men vi skal kunne oppleve en del mer haunts nå. Siden det er Halloween, tross alt. Ja, jeg hørte den stemmen der. Vi begynner med Nick Darlington. Vi har dårlig tid på oss her. Der. Ja, der har vi... Der har vi Dracula selv, jo. Det sto i update-infoen til dette spillet at det har kommet et nytt lik å balsamere. Eller å kremere, balsamere. Et nytt lik å ta seg av i hvert fall. Og det er jo Draculaen her, jo. Hei. Hei! We have customers. Åh. Jeg har fått meg en pulsklokke siden sist jeg spilte dette spillet. Fikk det av Berten. Så jeg kan prøve å gi dere frekvente oppdateringer på hvordan det står til med pulsen min når vi spiller dette her. For jeg har sett at det er visst noen greie blant mange YouTuber at de skriver ned pulsen sin når vi spiller skrekkspill. De har en sånn pulsmonitor. Men den eneste pulsmonitoren jeg kan komme med, det er denne pulsklokken jeg har på meg. Og akkurat nå, skal vi se. Faen, strit altså. Er den oppe i 85. Så ikke så gale. Ikke så gale. Ikke så gale, men den kommer sikkert til å skyrockete gjennom taket etter hvert. Legger rapporten der, så får vi bare begynne. Det som også er jævlig irriterende, som har vært eneste skift, så er det endringer på plasseringen av gjenstandene her, så... Gjenstandene ligger aldri av samme plassen som de gjorde skiftet før. Setting needles. Faen, jeg fant en nåle. Altså, det er jo ikke faen det da, men... jeg må liksom finne de andre tingene. Jeg fant nåler. Setting needles, needle injector. Ja, da har jeg det da. Men jeg må ha ice caps. Jeg bare røsker med meg mest mulig her når jeg først er... Se her, ja. Jeg først kan det. Bare stemple litt inn i tannkjøttet. Å, ja da. Ingenting er som å ta seg en tur til tannlegen. Hæ? Uten bedøvelser og greier. Helsikken du er modig, mister. Mr. Dracula.
Lukk igjen, Erika. There we go. Ah, ja. Munnen er lukket nå. Munnen er visst nok lukket nå. All right. Ja da, ja da, ja da. Jeg skal ta den telefonen. Slapp av. Hello? Hello. Rebecca? Rebecca? What the? Vi har faktisk et veldig stort tidspress på oss her. Fordi vi må gjøre dette her dang, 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 slag i slag. Vi trenger PVC-tubing. Så vi må bare, til tross for hvor skremt vi... Ah, ok, jeg skulle til å si, han har jo øynelukket nå, men... jeg glemte jo det at jeg lukket jo faktisk... Ja, men hva? Hvordan? Sånn. Jeg glemte jo det at jeg lukket jo faktisk øynene til det vedkommende der. Metanol. Da-da-di-da-da-da. Ah! Åh, oh. Oh, ok, hva er pulsen min på nå? Nå skal vi se. Ah, fuck me altså, kan du ikke du bare... Mm. 100! Ja, jeg gikk litt opp der. Ok. Jeg vil ikke være for opptatt med å... Som jeg skulle si, jeg vil ikke være for opptatt med å monitore pulsen min, for jeg har faktisk litt dårlig tid. Oi! Oi, det er ikke Dracula som ligger her nå lenger. Hvem er du, mister? Det var ikke snilt sagt av deg. Hvem enn du er. Make an incision in cardiac artery. Ja, vi må gjøre alt dette her. Kom her med deg. Sånn. Artery forceps. PVC tubing. Flottings. Let's pump you dry. Jeg prøver å finne de her posene som vi skal fylle opp med sånn cavity fluid. Men, ja, vi kan jo sjekke dette kortet, se hva avgangskoden er. 16655. Ok. Ok, det er trollcar. Ok, så alle de skapene, så, der ja. Så alle de skapene, der var det mørkt. Det, hehehe. Sånn. Vi må ha trollcar. Som jeg skulle si, alle de skapene hvor det er igjen. Ja, vi må... pick up the pace der. Fuckings Halloween-event, altså. Ah ja, jeg må jo gjerne fjerne dette her. Sånn, ja. Ja da, jeg får det inn der. There we go. Snodder, da trenger vi tank cleaner. Er det noen i speilet der? Nope. Meg og Pilten har gått på den smell der før at det er noen i speilet, men det var ikke det denne gang. Jeg må bare være dødsfokusert her. Sånn, ja. Nå skal vi begynne med å vaske... Nei, vi kan jo ikke begynne med å vaske ansiktet hans før den er ferdig med å rense seg selv. Selvfølgelig. Det kunne gjøre to ting samtidig her. Nei da.
Du er ferdig nå. Der, ja. Ja, så ta litt på tannene dine her. Ja, ja, ordentlig god tannhygiene. Det gjør susen. Right. Kom her med meg, Mr. Dr. Akula. Ja da, ja da. Så her er vi i likhuset. Get the fuck in there. Jeg vet ikke om jeg gidder å sette den helt inn i gang, for jeg må sikkert etter hvert... Nei, kom an! Kom her. Ok da. Det er viktig å faktisk observere disse her også, se om de flincher eller gjør noen småbevegelser. For det er en ganske god indikasjon på at det er de som er besatt. Der var det ingenting. Her var det ingenting. Er det noe på armen din, kanskje? En saftig føflekk midt inne i håndflaten. Du burde få denne sjekket. Kan hende du har en ondartet føflekk. Ah, søren altså. Der. Jeg har så jævla tidspress på meg her. Sånn. Alright, så hun var dekket i føflekker. Det kan være greit å notere seg. Sånn. Print faster, goddammit! I have a tight schedule here. Come on! Thank you. Thank you. Hey, oh, selvfølgelig her var jo det blitt mørkt. Jeg må være fokusert. Må ikke bli påvirket av det de... Står det en... Nei, ok. Ja. Herregud, der ja. Nei, nei, nei! Slutt med det der! Omgående! Fuck me, hvor... Jeg stresser... Jeg må ikke der, ja. Så eye caps. Ok, nå var lyset kom på ute i resepsjonen der. Det er jo flott. Det er jo... Noe positivt i hvert fall. At de kan slukke lyset, og så kan de slå på lyset etter seg, hvis de virkelig ønsker det. There we go. All right. Og så var det alle disse dusteflasker. Nei, faen altså! Jeg føler det går alt for fort dette her. Jeg synes... Yeah, seriously? Du skammer ikke meg. Seriously? Make an incision. Ok, så vi trenger skalpell. La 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 la. Hvor var det skalpellet lå nå da? Der. Jesus. Jeg trenger skalpell, forceps og tubing. Sånn. Sånn. Helvet, det er veldig overdøvende denne lyden der. Nå skal dette gå slag i slag. Faen jeg driver med. Oh! Wow! Hei! Det var litt av et hopp. Helvet, jeg skvatt litt der. I'm missing something.
Åja, der ja. Yo, thought you'd be hiding in Billy's place. Your dad is a total fucking loser. We're heading down to the beach in just a sec. Grab the kid and get down here. Party's gonna start without you. Shit, the satan shit stains. Aha, me. I'm missing something. Okay, nå, skal du ta med deg han og kjæresten din som var nå, eller? Hva faen er du skal ta med deg da? Skal du ta med deg hele elva, eller så du kan drukne i, eller? Ah, ja. Skal du ha med deg da? Ah, ja. Ah, heroin-kittet ditt, ja. Selvfølgelig. Wow. Helvete, apropos elv. Elva kommer jo inn i leiligheten min her. Faen, altså. Åh. Oh. Ah. You did this to me. It's all your fault. Åh, oh, wow, wow. I helvete, altså. Fitt. Ah, sorry for banorene som kommer her. Jeg helst ikke. Vi må bare fortsette, vi. Som om ingenting har skjedd her. Åh. Vel, jeg håper dere har hatt en fin Halloween hittil i hvert fall. Jeg storkoser nå meg. There we go. Mix cleaner og moisturizer. Ja, greit. Jeg iler bort til badet. Helt upåvirket av hva som er rundt meg, flottings. Jada, jada, jada. Jeg må bare ha tunnelsyn her, jeg, og ha et skikkelig fokus på det jeg skal gjøre. Sånn. Ah, hei, mister! Who the... Åh, oh, Gud. Jeg har så mye gåsehud nå. Sånn. La meg... Der, ja. Maskinen må bestemme om jeg kan vaske henne i ansiktet eller ikke. Ja, litt rundt nesene. Få vekk maskaraen din. Sånn, ja. Kanskje jeg burde gå rundt med noen leading strips. Jeg fant jo ut på det skiftet jeg klarte å fullføre hva en leading strips og alt det der dæmon. Jeg tror ikke... Åh! Jeg er veldig søs på deg, da. Siden han var det eneste som smalt med døren. Vanligvis pleier alle tre å smelle med døren, men denne gang så var det faktisk bare han. Så jeg har et lite øye til deg, doktor Akula. Her må vi bare hive oss rundt, altså. Kloremerker på føttene. Alright. Du har klødd deg litt... du har klødd deg litt hardt der, skjønner jeg. I have an itch. Will you be my friend? Det er... En setning fra Outlast. Hva kan du tilby? Jeg klør meg på ryggen her. Sånn, ja. There we go. Jeg har et skikkelig tidspress på meg, som sagt. Prøv å gjøre dette jækla fort. Kort og gærlig. Åpne opp den! Åh, nei! Jeg vil få tak i rapporten aller først! Og så kan dere skremme... Åh! Jeg så først nå at hun var vekke. Hei! Kvinnfolk! Ah. Åh! Vi får begynne med Ebama. Ok, se om jeg husker hvor dette lå her. Needles.
Artery forceps, PVC tubing, sånn, og så eye caps. Nei, jeg ligger jo nøkler. Ah, fuck me, altså. Ja, jeg trenger trollcar. Vær stille der inne. Nei, jeg trenger ikke trollcar. Hva er det jeg trenger? Needle injector, altså, åh. Jeg klarer seriøst ikke å tenke på det, jævla. Der, ja. Som jeg skulle si, jeg klarer ikke å tenke på det jævla bråket i bakgrunnen da. Takk Gud. There we go. Sånn. Så tar vi øget ditt, eller øgene dine. Alright. Snadder. Hva er det nå? Jeg har noe over alt dette her, ja. Da må jeg droppe deg. Metanol! Øy, det er noe den veien, ja. Ok. Ja, men ok, jeg får bare gå ned her og se, da. Dette her husker jeg enten fra demoen eller fra når Pilt lagde video om dette her. Ah, you're a fucking bitch! Hva er det som... Det er jo ingenting her. Ahahaha! Glutenfri hide og formaldehyde. Ok. Pale son of a bitch, altså. Han... Ikke metanol. Hvor? Der er vi glutenfri, ja. Og så reagent, ja. Åh, Jesus Christ. PVC tubing. Artery forceps. Så her, jeg begynner å huske dette etter hvert nå. I already have one of those. Men ved neste skift så... I'm missing something. Jeg må ha skalpell. Men ved neste skift så er alt dette her... omplassert igjen. De der skyggene der, eller hva faen jeg skal være for noe, de er jævla creepy. Oh my god. Hva skjedde med... Det er et sånt veldig pikselfilter her. Jeg ser dere. Så difficult for little Rebecca. Yes.
simply... Ok. Tre. Hva betyr dette? Hva er det du misser? Ok, kanskje jeg skal prøve å huske på disse tegnene. Let me in. Har du lyst på troll card, clipboard? Nei? Det sier meg ingenting dette her. Ja. Se her, ja. Ok, jeg fant en stein. Skal jeg... Be more comforting. Just let me get Rebecca. It will be over. Fitt i grisen. Hun! Du finner en empty reservoir bag. Jeg tror jeg har jævlig dårlig tid her nå. Og nå har jeg latt at jeg går slag i slag. Jeg har ikke hatt noe dødtid. Det har vært dang, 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 dang. There we go. Ok, jeg må ta en cleaner. Satani! Rebecca, Raymond asked me to take over restocking the rest of the supplies in the bombing room, but he's so secretive I feel like I get different instructions every day. Sorry if it's not what you used to. Zoe. Could you ask him to stop calling me Zoe? No one calls me that. Get duly noted. Sånn. Få vekk denne lipstikken din her. Alright. Ok, før vi tar hånda inn. Jeg har lyst til å gå litt rundt her med noen leading strips. Se her, ja. Der har vi en sånn, ja. Selvfølgelig, hun kan ikke gå med flere enn én om gangen. Der har vi en symbol, ja. Vi har to symboler. Nå vet vi forhåpentligvis snart navnet på denne pokkers dæmonen. Oi, der var det en fyr som gikk over veien. Det skal være et sånt symbol her et sted til. Jeg får gå og finne det andre, eller det siste symbolet her da. Leading strips. Nå må det være noe i denne retningen her. Så her, ja. Ok, vi har en L med en prikk over seg. Vi har en L med en prikk over seg, og vi har en halv T. Ja, da! En L med prikk over seg. Det er ikke den.
Nys i den. Ok, det er ingen... Nei, faen! Jeg må gå tilbake. Invidious. En L med en sånn rar prikk over seg. Der. Og så en halv T. Ja, kan det være Kovos? Ha, nå stod det ingenting her. Åh! Er du her? Nei. Hva er Kovos eller Maset? Eller var jeg ikke... Ah, hei, mister! Jeg skjønner ingenting. Åh, vent litt. Jeg prøver... vi prøver... jeg vet ikke hvor... Det står ingenting her. Så irriterende, ass. What you've done!